I dag så tenkte jeg skulle prate om lommekniver. Jeg har tatt fram 5 av de lommeknivene som jeg bruker oftest. Og som alle sammen også på en måte representerer kanskje litt forskjellige bruksområder. Og jeg tenkte jeg skulle snakke litt om dem. Så denne gangen så blir altså månedens kniv en liten sånn samlegreie om lommekniver. Jeg har rangert dem her i litt sånn i forhold til størrelse. Fra den aller minste til de største her borte. Den første her, det er da den klassiske sveitsiske lommekniven. Den heter Classic, tror jeg faktisk. Den har kniv, den har fil og en liten skrutrekker. Den har tannpirker, og den har en ja, nå husker jeg aldri hva det heter. Det heter Twitcher på engelsk, men ja, jeg får ta om det. Den her veier 16 gram. Selve bladet er ikke så fryktelig langt. Det er en ja, 2,5-3 centimeter kanskje. Den har jeg, akkurat den kniven her, har jeg på nøkkelknippet mitt, så den har jeg bestandig med meg når jeg er ute. Og den er veldig ofte bruket til å åpne pakker og sånt å gå, i hvert fall hvis jeg har fått en pakke på posten og ikke klarer å vente til jeg kommer hjem for å sjekke at innholdet alt er ok. Derfor ser jeg at det er noen limrester på nå etter tape, lim og den slags. Veldig greit i det. Sånt, ja, i hvert fall sånn i forhold til å åpne ting. Det er ikke noe lukking av kniven, sånn låsing mener jeg. Den tek du igjen på den måten her. Ingen problemer sånn sett. Men det er litt sånn skummelt da, hvis den er i hvert fall for små da. Så hvis du holder fingeren på gæren plass og den kommer hardt over, så kan du skjære deg. Den er ganske skarp. Men uansett, den her er veldig anvendelig. Jeg tror den er så liten at den kan du ha den med deg på fly også. Jeg er ikke 100% sikker på det. Jeg har et par til. En i hvert fall i den ryggsekken jeg bruker til daglig. Så da har jeg i hvert fall en sånn tilgjengelig til enhver tid. Neste her, det er da en kniv fra amerikanske Gerber, som heter Fastball. Den er ganske smal, lett å få ned i lomma. Den en sånn kjapp åpning på. Du drar bare pekefingeren over den der, så åpner den seg opp. Det i tillegg så er det kuldelager inni her, som gjør at den er ganske glatt og fin å få opp. Og den hendel som du bruker for å åpne, danner også en sperre her, slik at ikke hånda di glir fremover på kniven. Den har en sånn lås her nede, sånn, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Jeg husker ikke hva det engelske navnet er på det egentlig heller, men jeg lurer på om det er sidelock. Men i alle fall så er det slik at det er fjær, stålfjær, som da må presses inn her for å få fellen ned. Den her tar veldig liten plass i lomma i og med at den er såpass smal, og du kan åpne den og håndtere den med en hånd. Både åpne og lukke for den saks skyld. Så den er veldig enkel og grei i bruk. Litt samme bruksområde som den der egentlig, men den her er selvfølgelig litt mer robust og sikrere på en måte at det låser på den da. Dermed så kan den her absolutt ikke tas med på fly da, det sier seg selv. Det som er et litt problem her er at jeg har mistet den skruen der, og jeg har mistet skruene som holder på plass i sånn der låser for å låse den fast til lomma. Så det har jeg for så vidt etterspurt, men jeg vet ikke om det er mulig å oppdrive dem. Men i hvert fall hvis den har en sånn kniv som dette her, så bør den da ettersjekke skruene, at de sitter. Eventuelt bare bruke Loctite og så bare få dem til å sitte fast.
Det er jo egentlig den eneste svakheten jeg har med kniven, ellers er den ganske grei. Sånn rent estetisk, da, så synes jeg den er noe spesielt vakker. Jeg synes ikke formen på den er så veldig elegant. Litt sånn brutal i formen, spør du meg. Men den er veldig praktisk. Så det er det han vinner på. Den her har hatt en, ja, halvannet år, tenker jeg. Den her vet jeg jo lenge jeg har hatt, men det er ganske mange år. Den kniven her, derimot, den har jeg hatt siden 82, eller i hvert fall T-svaret hans. Så den, ja, det glemte jeg å si, men den vekta på den der, den er vel på 170, eller 68, eller 67 gram. Den her er 100 gram lettere. Nei, da tuller jeg feil. Den her veger 76 gram. Den her veger 67 gram, så den er faktisk lettere, selv om den da er mye større enn den andre. Men størrelsen sånn lengdemessig er nok så lik. Dette er en svensk blad, Eka, modell 88. Den en klassisk stil, det er trehåndtak, veldig elegant sånn sett, fine rene linjer. Litt sånn firkantet kanskje, men han er i hvert fall finere, synes jeg, da, enn fastballen. Men det her er en tohåndskniv når du skal åpne, så den er ikke så enkel å åpne som de to øvrige som er tatt her. Her er da spår for negl, ikke sant, for å ta opp. Eller i hvert fall for å gjøre det enklere å ta opp, da. Første sånn kniv som jeg fikk var vel sånn ikke verve, men sånn gave når jeg abonnerte på et svensk jaktblad som heter, eller jakt- og fiskeblad som heter Jaktmark og Fiskevatn i 82. Den hadde jeg inntil ganske nylig, men så plutselig ble jeg borte. Så enten så har jeg lagt den på en lureplass, eller så har jeg rett og slett mistet den. Men så fikk jeg tak i den her på bruktmesse, og den ser jo helt ny ut. Lite bruker med andre ord, så den kjøpte jeg for en 50-lapp. Så ligger vel på rundt 400-500 kroner, tror jeg. En sånn der. Den der ligger vel på over 1000 i Norge. Jeg mener den ligger på rundt 1200 kroner. Den der her, den er jeg ikke sikker på, kanskje et par hundre kroner. De to siste er jaktkniver. Her er Buck Alpha. Den finnes i forskjellige varianter. Dette her er med gummiert grep og uten bukåpner. Dette her er også en sånn enhåndskniv. Du har sånne grep her for å så åpne den. Nok en kniv med rene, fine linjer. Sånn estetisk sett ganske grei. Her er det også sånn sidelock, antar jeg det heter. Mens den her hadde sånn der lås på toppen der, så klemmer ned. Den patenten der, med den låsen der, var det faktisk Buck som var først ute med. Kom på 60-tallet i en kniv som heter 110. Men her har han alltid brukt den der sidelock-funksjonen. Her er det da, hvis du ser etter, så er det da kobber eller messing eller noe inni her som gjør at den glir lettere. Den er i hvert fall ikke vanskelig å åpne. Ekstremt robust kniv. Kan trygt erstatte en vanlig turkniv. Som jeg vil ikke bruke den på de absolutt hardeste oppgavene. Den tyngste av alle knivene her, den veger 217 gram. Jeg ser det er ganske tjukt gods her. Stålplater. Og knivblad er en del tjukkere enn de andre. Dette her er en av knivene som jeg liker å ha med meg på jakt, så den henger i en av jaktbuksene mine. Det er et hulslipt blad her, og så er det dobbeltegg. Ja, ganske skarp. Jeg er ikke sikker på, her står det 279 et eller annet pluss på eggene. Jeg vet ikke om det indikerer stålkvaliteten. Jeg trodde Buck stort sett bruker 440C på knivene sine på den type modeller, men jeg er ikke sikker. Den siste kniven her, det er også en jaktkniv da, som sagt. Det er fra Outer Edge.
Den har to funksjoner. Du har da vanlig kniv her. I likhet med den bøkken så er det hulslipt og dobbeltegg. På langt nær så estetisk. Du har også en sånn sperre her, slik som du hadde for så vidt hadde på bøkken, men slik en. Den er en litt finhakka, sånn egentlig mer brems i den her enn den på andre. Kjekt da hvis hendene dine er fuktige, fulle av blod og slik. Så kan du selvfølgelig bruke en sånn og litt noe, men jeg føler ikke at jeg har noe sånn nevnverdig mer kontroll på den kniven her enn på andre, men jeg får si det er en form da, så kan man eventuelt vurdere om jeg liker den eller ikke. Jeg synes ikke den er så veldig estetisk. Den er det da sånn topplås på. Så har den en annen funksjon til. Det er bukåpner. Som da har en sånn sidelås på. Så den kniven her, det er da en av de knivene jeg foretrekker å ha med meg ut på storviltjakt. Så den har jeg slaktet en del, i hvert fall elger med. Den er ganske kjapp å bruke rett og slett, i og med at du da har den bukåpneren, så tar det bare sekunder å åpne vomma. Og så den her er helt grei for oss å fjerne skinnet der du trenger det, eventuelt for å stikke det inn der du trenger å gjøre det også. Kunne kanskje vært litt smalere, men helt grei. Det som er selvfølgelig minus med lommekniver til slakting da, er jo at det blir en del gris, altså blod og slike ting. Så det er en arbeid for å få gjort den rein. Da må du ta den ifra hverandre og alt mulig sånne ting. Men i alle fall så er de to der. Det er da som foretrekker å bruke på jakt. Det der er også en god turkniv. Det er for så vidt den der her også. Den er jo ikke fullt så solid eller tjukt blad på. Men den er helt grei. Det her ser ut som det sånn der skandinavisk egg på, men det er egentlig ser slik ut, men det er en dobbeltegg på den her også. Det er for så vidt på den Gerber nå. Dette her er ikke noe spesielt egen naturkniv, spør du meg. Og den er helt grei da. Men jeg synes den er litt tjukkere blad på den faktisk, enn på Ekan. Men jeg foretrekker å bruke en sånn til hverdagsbruk, der jeg skal åpne pakninger og brev og alt mulig sånne ting. Jeg synes den er grei å ha med seg i lomma, for at du merker knapt at du har den i lomma, rett og slett. Og så den siste da, som en kniv som du har bestandig en kniv tilgjengelig hvis du skal åpne et eller annet, for eksempel. Plutselig har du en del andre funksjoner også i tillegg, så det er jo egentlig en multitool der da. Men allikevel så er det knivdelen som jeg nok bruker aller mest på. Tannpirkedelen her er jo til dels da en sånn hygienefelle. I og med at skal du bruke den, så bør du jo kanskje rengjøre den, da før du setter den inn på plass igjen. Ellers så vil den bli nok så uhygienisk etter hvert. Ja, det var i hvert fall noen av kanskje de mest brukte lommeknivene her. Jeg har flere. Kanskje jeg lager en film senere også, der jeg går gjennom de øvrige. Hvis det er noen som har noen spørsmål om knivene her, så er det bare å stille dem i kommentarfeltet. Og ellers så legger jeg alle knivfilmene mine i en egen spilleliste, som kan følge opp. Og hvis du vil sjekke ut mer av dem når jeg legger ut neste knivfilm, så er det bare å abonnere og eventuelt trykke på den bjella, slik at du får melding hver gang jeg legger ut en video. Hvis det er noen av disse knivene der som jeg bruker aller mest, så er det nok den Gerber-kniven Frostball. Det er nok den jeg bruker mest, for den er vanvittig enkel å bruke og kjapp og alt mulig sånne ting. Så det er nok den som jeg bruker absolutt aller mest av disse her. Og de øvrige er jo da mer sånn enten backup-kniv eller dedikerte oppgaver. Altså for eksempel slakting eller den slags. Ok, det var det for denne gangen. Takk for meg.